Flyr jeg meg? Ja, god kamp, Mix. Takk for det. Det var ordentlig lagseier i dag, så det er deilig å komme tilbake når det står 2-0. Og vi har Gamst og Tore på tribunene som roper Hoyer, så da må vi nesten klare å vinne kampen. Ja, fikk dere noe glimt av guttene på kjernen? Ja, jeg så det et par ganger, og det er litt morsomt og litt surrealistisk når du ser to av våre lagspillere som pleier å spille sammen med oss oppe på kjernen her. Men det er kjempeartig, og sånn det skal være. Fortell litt om kampen som du opplevde. Kjempegøy. Vi strevde litt i begynnelsen, og Start skårte på sine to sjanser. Så lå de bakpå, vi spilte kanskje i hvert fall en av de beste 20-25 minutene jeg spilte i Rosenborg. Og det var kjempeartig å spille fotball, det tror jeg publikum så også. Andre gang så blir det Start som har litt mer punch og litt mer fight, men vi klarer å komme til sjanser og vi skårer. Så det var en viktig seier, altså, fordi at det har vært en del kamper, hadde vært frem og tilbake, og vi trengte den her. Og det har vært mye kamper i siste, og jeg merker på slutten av den torsdagskampen, men enda deiligere å vinne kampen da. Og så skåret du et mål corner. Var det innøvd variant mellom deg og Ole, eller? Ja, jeg har fortalt Ole at han må gi meg flere assist, så vi kan regne den som en av de. For du kommer på første stolpe, du kan vel forklare selv? Nei, kom på første, den sneier meg liksom, den er jo innom meg, tror jeg, og noen andre, så det er... Ja, det er vanskelig å forklare, det er bare en... ja, ikke sant?